MMIV, eller Moen visualiseringssenter, et forskningssenter ved Haukeland universitetssykehus i Bergen. Vi holder til på Haraldsplass, rett ved vakre Ulriksdal. En viktig målsetning for senteret i årene fremover å bidra til utvikling av mer skreddersydd behandling for pasienter. Et av prosjektene ved MMIV omhandler gynekologisk kreftavbildning. Snart kan kunstig intelligens hjelpe legene med å stille mer treffsikre kreftdiagnoser. Det vi har gjort i dette prosjektet at vi har laget et dataprogram som kan finne svulsten i et slikt bilde. Her ser vi resultatet, og innenfor det hvite området så kan vi hente ut informasjon fra bildene som kan være vanskelig for det menneskelige øyet å oppfatte. Basert på det så har vi muligheten til å få ytterligere informasjon om denne pasientens risiko for død. Og det kan få betydning for pasientens behandling. Kunstig intelligens kan på sikt føre til at pasienter kan tilbys mer skreddersydd behandling. Mer skånsom behandling for de som har lav sannsynlighet for en aggressiv sykdomsforløp. Og mer omfattende behandling for de som trenger det for å bli frisk. MMIV har også andre prosjekter, slik som maskinlæring innen medisin, medisinsk visualiseringsteknikker og nevroavbildning. Alt med et formål om å gi pasienter bedre diagnostikk og behandling av sine sykdommer.